Og vi prøver å skyte La Lama Especial i 380 ACP, eller 9 mm short. Det går 7 skudd i magasinet, 1 i kammer. Jeg har akkurat fått inn en La Lama i kaliber 380 ACP, eller de kaller det for 9 mm kort. Denne her pistolen en direkte kopi av en 1911. Han bare skalt den ned, utrolig fin. Kom i original eske. Akkurat denne lagt i 1968. Den leveres med et magasin, sikkert det har vært papirer med, men det ikke med nå. Han helt lik 1911 med grepsikring, sikring, måten du utløser magasin på. Det et 8-skudds magasin i 380 auto, liten patron, og du plukker den akkurat likt en 1911. Så vi skal se litt på han, ta han ned som en vanlig 1911. Står i bakre spenn. Låser han det. For å plukke den så må du gjøre som en 1911. Du må vri. Det litt putle dette her. Jeg må bruke et jern for fingeren kommer i veien her. Så skal du greie å vri over. Det var stritt. Sånn. Her kommer rekylfjæren. Ut med den. Vi kan legge den i låget her. Sleide den tilbake, så du kan få ta ut Der kommer den. Den skal passe sånn som på 1911. Trykker den ut. Der kommer den. Og ta hele glidestykket frem. Fjører til rekylfjør, styringen. Lenkestykket til løpet. Vrir løpsbøsjingen motsatt og trekker den ut. Så vi ser hvor langt denne skal gå. Her kommer den. Ut med den. Passer på at lenkestykket ligger forover og drar det ut. Dette så likt, det jo prikklikt en 1911, en 45, bare i 380 auto. Til og med selve sleiden bygd om likt. Her kan du trykke inn tennstempelet og ta ut stopperen. Så skal vi sette den sammen. Ta på løpsbøsjingen. Passer på at lenkestykket på løpet ligger forover. Trykker det inn. Setter på bøsjing og vrir over. Så tar vi på, jeg slipper fjøret inn her og tar på styringen samtidig, så jeg tar lenkestykket opp, så det blir bedre plass inn her. Snur den. Slider den inn på rammen. Ser samtidig til gjennom hålet her at når løp og lenkestykket
passe overens, sånn som det. Der skal vi se, så må den passe overens der. Det er bra. Frem med den. Sett på fjøra. Presser den inn. Samtidig så du vrir over bøshingen. Her er det utrolig. Det er litt lite. Sånn. Der er den klar. Klar til bruk.